er færen, og nu gonger atter mot ljøsare tøyen. Av nødgjøren lød av datter av færen og árið, bæði það góa og það minni góa. Vi gleder som nøyfødde bøttene, vi syrja teg som færen er. Løvsins gong slipper vi det ikke undan, men håast ikke just det her som ligger nast for å kjenne ta og avstender, så det medvite om løvsins tunge løt som skapar dybtene ut av miljøse løtene. Og nødgjørnen lød av eisen vi spenner ikke fram etter om hvordan nødgjør árið for at røynast. Fleste okkara kunne ta under vi at høyene i fargen er gåar. Vi tar boskaparvøkstur og folkavøkstur, såleis eisene i Tórshavnar kommune, og ta feknast vid dem. Men heimeren er ikke et friallig sted, og kjøtt kunne rækjene venda. Ekvislig vantar lura, her som du minst vantar det. Et urslit av hesen er eisene den store flyttafolkastreimeren til Europa. Vi er små og i heimsøpe, men vi tar stolta sier at hjelpa her nei er. Området dette har vi gjort ved Chile, ikke bare ved kjenslom, og at vi hjelpa så til monar, og herda monar. Gå helsa og lustglede fylgjast, men eins trobult det ta sjuka rekar. Og i førre skulle vi ikke også hvort vi tar råd av færre sjukrehus. Hette er tog bedre en av hotnasteinen under velfærd samfunnet, så vet alle tog nøyest av fjolkom, så han ikke fører riddla. For en år så gjerne ivtog kommunen avbyrdene av eldre røktene. Tog bedre er de fleste aldrande frusk, virkjen og fotla lusova. Vi legger stor dent av at hese eisen har gåar omstøver og god tilbød, bæge til rørsle og sosiale samvær. Hetta skapar eisende fellesliv, til sannrøynd at et vandamal til eldre ofta er einsam. Men de som er sjuk og krever røkt og omsorgan, de må veit av eisene så gåa tjeneste som tilber. Jeg veit at nekv ivastøy om tilbere varveita og gåa velfærda samfellag. Hette er en ive, vil eia takk i alvara, men vi må ansa etter, at hette ikke teker reie av oss. Vi skulle handla og støt lia tjenestene til, så tilbyr varveita velferna, eisne for i framtøyere borgare. Og til en av okkar aller fremste skilton at trytja, at vi har et samfella her det er sjálvsagt at lytta i fela. Kommunen er framhaldande fortjarlige velfyre, inntøknar hakka og folketale er i vøkstre. Hette er i samsfære vi tar vakstramål som kommunen setter fire nøkron år så igjen. Tórshavnar kommuna teler kjøtt 42% av faksens og i byggvann. Og til er feknast at flere flyter i kommunen eisne i utlandet, eisne utlendingar. Høvestæren har tørva 850 borgaren som eisne vilja gjøre sutt utkast til samfellet. Kommunen har just finnet tilmeld til hver åtøk kommunen å sette i verk, så at alle tilflytare betre og kjøtare være integrerere i føreska samfellet. Det er eisne færre som flyter av landet. Årsøysen til dette er ikke bare nekve arbeidsmøleggene, men nekve betre og lestre møleggene til at han unge. Hesen stiger kommunen under. Havne skal være lestre bøyer vi alt sjåa etrata med. Og sammen vi fråskapaseteren og landsens myndeleikene har kommunen nå sett ut i korset, er kjipa øtje vid Debsartrø og fralse som universitetscampus, så at hele av lesende her kan tvifaldas neste åren. Kommunen gjør det hun er ment å skapa beste muligheter å sitte bygg og trivast. Fotjarratlan for 2016 blir tydelig på om det.
Vi lakka skatten og ræfesta eisne barnafamiljen fremst vi nekv betra enn sysna avslåttere av derstående økken. Vi får under å bytja folkaskola av fløten, vi bytja barnakarer, vi bytja spilleplass. Vi utvida nødt grunnstikje bæge høstjerøysene og bygdene. Vi utbytja eisne utråttarfasilitetenar vi nødt fotbollsvøtle og utråttarhøtlen. Vi utbytja eisne karmanar til vinneløv. Såla skapar vi framhaldande frambor og tanna nekran hot at eka futjali åra fire. Kommunan gjør sutt fire at skapa truna fyrir öll, men kommunan megnar ikkje alt sjálv. Og tog betur vi ryka vi hópuna sjálvbåtnen kreftun, bæg innan utrått, skótar, hjelpafellesskaper og fellesskaper annars. Her ser vi til å letja godt i beinene av unga atterlinjen som kommunen feien stolar. Jeg har vært politiker stor part av løyvemålen. Jeg var valgt inn i Tórshavnar bøyra av første sinne i 1973. Min oppgave ta, eins og nå som borgarstjóri, å gjøre det som best for Tórshavnar kommune. Tøy, havne sterk, allar farjar sterskar. Ikke bare for okkon som nu virka, men eisne til kommande atterlin. Tøy har vi eisne vært virkjende landspolitikk som løkningsmæver. Og i november kommande år, 2016, blir Burasvel. Angen kjenner morgendagen, men utan mån til om det er jeg eller noen andre som ber fram Nýggjársheilsan borgarstjórans neste år, så jeg feien og takksammer om det avlid og jeg visst meg ødles i årene, eisen det seneste 11 årene som borgarstjóri. Hette har givet meg tru med i strømbane etter å kunne gjøre mån for borgaren, byen og land. Nekvar hent, framboren i sera storer, og et lengt liv i politikk har eisen samført meg at einans småsinne og vantande hoflå og areie setta markfire hver i målen vi kunne røkka sammen. Gode føringar. Vi får en for bjerskikt inn i nødja året vi kinsommen og mennande atlanen for høvestier kommunene og alt land. Trunar for öll vir okkara ealmal. Vi hesen året for at innsja herrans sikning i kommande året og innsja at det kan öllum somlum er godt nødjar. Takk for det.